Tror du konseptet nyhetskanalen var litt rart for nordmenn for 3 år siden, at de kanskje ikke skjønte det helt da, eller? Ja, altså, folk i Norge er jo veldig sultne på nyheter. Avisleserne land. Folk er veldig opptatt av å bli oppdatert, og så er det jo spørsmålet liksom, er det en nyhetskanal på TV enn du satser på? Du må satse mer på disse ressursene på nettet i stedet, som er litt med kommet, ikke sant? Bør man bruke dem på andre måter, men jeg tror folk trodde kanskje det som du sier, at dette her kommer nok ikke til å gå. Det er for lite grunnlag, rett og slett seriegrunnlag. Men det har vi jo motbevist at det er det ikke. Folk vil ha presentert nyhetene i en viss rekkefølge, altså den viktigste først også, ikke sant? Og folk vil ha dybde og sånn. Så jeg har levert teipene til media manager der inne, så har de lastet det inn. Så nå heter mitt materiale Jesper-krise her, og det kan jeg ta opp både på pulten min der jeg sitter og begynne å småklippe på det der, eller så kan jeg ta det opp her inne da. Men her etterpå, det jeg kommer til å gjøre nå er å sette meg på pulten min og grovlogge det, plukke ut de bitene jeg synes er bra, og så når jeg har fått redigeringstid her etterpå da, så kan vi være mye mer effektive i jobben med det. Hva har egentlig vært høydepunktet i karrieren? Er det det å starte nyhetskanalen? Er det et spesielt intervju? Er det en spesiell hendelse? Eller hvordan? Ja, si det. Jeg tror det mest spesielle for meg, det var i julen 2004, så skulle jeg starte som programleder på nyhetene på Morgen-Norge. Da hadde vi jo ikke nyhetskanalen. Jeg skulle starte i januar, og så plutselig så kom det inn en bølge over Thailand og Indonesia, som helt i starten så gikk bare meldingene ut på at det er en bølge, så det er muligens noen som har mistet livet. Det var kanskje 10 personer hadde meldt opp først eller noe sånt. Så fikk jeg spørsmål om jeg kunne tenke meg å gå i studio og bare ta noen ekstra sendinger, noen små ekstra sendinger. Og da visste de jo veldig lite om hva katastrofe dette var, og da har vi jo nesten sett noe for noen ting, så jeg sa to sjanser til meg igjen, og så sa jeg, da ble jeg sittende i mange timer i strekk, og det var den lengste ekstrasendingsdagen vi hadde hatt i TV2 noen gang, og det var liksom min debut da, så det tror jeg var det mest spesielle for meg. Den debuten jeg fikk, og så tenkte jeg etterpå at det var en forferdelig katastrofe, og det var ganske vanskelig å takle det, samtidig som det var ny med elementet og studio og alt det der. Så tenkte jeg at hvis jeg hadde taklet dette, så kom resten til å gå greit. Jeg hadde vel gjort mer eller mindre. Hva er på en måte din visjon ved å være journalist, eller hva er på en måte din... Hvorfor er det liksom din greie? Det er fordi jeg synes det er utrolig viktig at folk vet så mye som mulig i forhold til at de danner seg meninger hver dag om hvordan de skal håndtere ting eller hva de skal mene om forskjellige ting. Og det som ofte i diskusjoner er veldig tydelig er at folk har jo et feil inntrykk av hva som er riktig. Så folk vet ikke nok i forhold til hva de danner seg meningsgrunnlag på. Og det synes jeg det er utrolig bra, at hvis jeg kan være med og dra ut og møte folk, lære mer, skjønne mer og fortelle det til våre selv. Så sånn som i dag er det veldig mange ungdommer som har lyst til å bli journalister, som går med studien seg. Har du noen tips eller råd som du har lyst til å gi dem? Jeg tror det gjelder å få erfaring. Det er helt viktig det for deg. Nei, hva skal være tipset da? Jeg tror tipset må være å holde på engasjementet. Jeg føler jo at det er viktig når du skal bli journalist
at du har et eller annet mål med det du driver med. Ikke bare at du vil like å være på TV, eller liker at dine meninger kommer fram. Liksom. Det ikke det det handler om. Det handler om å ha en eller annen ambisjon om at folk skal forstå mer, og ikke bare det vi gjør til den. At vi skal skjønne mer. Da. Det det som har vært min viktigste drivkraft. Og det gjør at jeg liksom har holdt på ønsket å bli journalist hele tiden. Men jeg, i tillegg så det kjempe, det en veldig morsom jobb. Fordi du lærer, du fortsetter å lære hver dag. Så det liksom det tipset for hva man skal gjøre, å holde på engasjementet. Les masse. Lær mye ting. Hold deg oppe. Ja, det veldig mye liksom kuriose. Sånn nå, så verdens største mann, verdens største blomst. Ja. Tyggegummi, skulpturer, så er det hele tiden og Obama. Så det luker ut det viktigste da, eller ja. Sånn? Ja. Men er det bare det verdensbildet, eller bare det norske serier vil kunne tenke deg å se da, eller hvordan? Nei, på nyhetskanalen tenker vi ikke så veldig sånn. Vi har så store flater, ikke sant? Vi sender hele tiden. Da kan du ta med mye rart. Ja. Så jeg har jo ivret litt for at vi skal ha mer underholdningsstoff på nyhetskanalen. Mm. Fordi jeg synes det moro, og det mange som klikker på det og sånn. Så nå lager han for eksempel en sak om at Shakira er på besøk i Haiti. Det jo noe som har folk har lyst til å se. Tusen takk for at du var med oss i denne herren, Bjørn Karlsen. 63 år, mens de 67 år som pensjonsalder. Utenriks nå, det ble i dag klart at Polens president førstkommende lørdag, en uke etter at flyet hans styrtet til Russland. Sørgende polakker.